Ja, en fin sang. Ja, det var det. Ja, men nu skal vi få to, det skulle egentlig være tre, men to dansere fra Kautokeino. Begge er 14 år, og... Ja, de har danset i cirka tre måneder, men som sagt, den tredje kunne dessverre ikke være her fordi han hadde skadet seg. Så, ja. Så vi må gi en ekstra stor applaus, folkens. Det er jo bare to stykker til det egentlig, ja, tre stykker skulle være. Ja, men stor applaus, kom an, Alexander. Kom igjen! Please, we gotta kill this switch. You're from the 70s, but